etter å ha prøvd termiokær i noen måneder, så har jeg merket at energien din er kommet mye, mye mer tilbake. Men det har vært fungert for meg, og såpass mye at jeg ikke tør å være med å fortsette med. Behandlingen har hjulpet veldig mye mot huden min, og jeg har fått mye renere hud enn det jeg hadde før behandlingen min. Den har hjulpet veldig mye mot stress, og jeg føler meg mye mer avslappet enn det jeg gjorde før behandlingen.